Nå skal det handle litt om den nye dronen fra DJI, Mavic 3. Hvis du er bare litt interessert i droning og fotografering og filming som sådan, så har du helt sikkert fått med deg at DJI har lansert en ny drone, DJI Mavic 3. Det er ikke den her, det er min DJI Mavic Air 2. Men jeg får en del spørsmål om de her respektive dronene. Hva burde jeg kjøpe? Bør jeg oppgradere nå til Mavic 3? Bør jeg kanskje gå for en Mini 2 for eksempel? Og hvorfor har jeg ikke oppgradert selv fra Air 2 til Air 2S? Og det jeg har gjort da, det er at jeg har laget en tabell nå hvor jeg går gjennom det jeg tenker er liksom blant de aller viktigste kriteriene, vil jeg kanskje kalle det, for valg av drone. Og så kan jeg bare si med en gang da, hvis jeg hadde hatt ubegrenset tilgang til penger, så hadde jeg kjøpt en DJI Mavic 3. Punktum. Og så hadde jeg oppgradert den her for så vidt også da, fra Air 2 til Air 2S. Og så hadde jeg hatt Air 2S'en som en backup, og så hadde jeg hatt DJI Mavic 3 da, som en sånn primary drone når jeg da er ute på tur og så videre. For selv om Mavic 3 veier nesten 900 gram, mens den her veier rett i underkant av 600, så er jo batterikapasiteten for eksempel på Mavic 3 såpass bra på 46 minutter. Det er det de sier er maks. Jeg vil jo kanskje si at i det øyeblikket du bikker 40 så bør du være veldig fornøyd. Men uansett da, med såpass mye mer batteritid, så hadde jeg for eksempel da, i sekken min kanskje da klart meg med 2 batterier, og ikke 3. Så sånn sett så hadde jeg sittet igjen kanskje da med lik vekt for kontrolleren, i hvert fall den kontrolleren du kan kjøpe. Du får jo også en smart kontroller med integrert skjerm og så videre. Så vil jeg sitte igjen med like mye i bagasjen. Den er litt større, det er den. Den er definitivt litt større. Men batterikapasiteten er på 5000 mAh mot den her på 3500 mAh, som er tilsvarende da også for Air 2S. Og så har du da Mini 2 på 2250 mAh. Nå skal ikke jeg gå liksom punkt for punkt gjennom hele tabellen, men det er en del ting som du går glipp av på Mini 2. Det er ikke noe AI-modus der, det er ikke noe Master Shots, og Master Shots, bare så det er sagt, det er jo det som mest av alt gjør at jeg har lyst til å oppgradere fra Air 2 til Air 2S. Og så har den da i tillegg Active Track 4.0 versus Active Track 3.0, men den har ikke noen flere sensorer for sånn sett da å unngå kollisjoner, og ikke minst da når den da skal tracke deg gjennom. Der kommer jo Mavic 3 med sine respektive mye større sensorer foran og bak og under og over, så dekker den i prinsippet flyets, eller dronens 360 graders perspektiv, noe som gjør den utrolig god til å fly da gjennom trær og andre obstacles, altså hindringer, uten at du behøver å være så himla bekymret for det. Og med den Active Track 5.0 der da, så kan du jo sykle, kjøre offroad-sykkel, korketrekkeren i Oslo antageligvis, vel å merke viten om at du er alene og innenfor alle kunstens regler, etc., så tror jeg det er ganske mye som skal til for at den mister deg av syne. Den har jo også da en mye større sensor, 4/3 CMOS-sensor med støtter da for 20 megapiksler. 20 megapiksler har du også da på den store broren her, Air 2S, mens den her har kun også da 12 megapiksler, og en fast blenderåpning på f/2.8, mens Mavic 3 støtter jo da alt fra f/2.8 til f/11, så du har veldig mye mer å gå på, altså fryktelig mye mer å gå på. Så større sensor, høyere oppløsning, Active Track 5.0, bedre kapasitet på batteriet på 46 minutter, maks avstand på 15 km, selv om det er jo langt utenfor hva de aller fleste av oss har lov til. Vi må bare ikke glemme VLOS-en, Visual Line of Sight. Den har selvfølgelig også da fått støtte for Master Shots, Quick Shots, Hyperlapse, intern lagring på 8 gig, og går du for Mavic 3 Sine-utgaven, så har du jo fått med deg 1 terabyte med lagring, og så har du da på toppen av det hele da, et ekstra kamera, som de kaller et slags sånn Explorer-kamera, som mest av alt egentlig handler om når du er ute og flyr, så vil dette Explorer-kamera kunne søke inn, fordi den da kan kjøre bra optisk og digital zoom, da. Finne frem til områder som du ellers kanskje ikke hadde funnet frem til, hvis du da ikke hadde flydd såpass tett innpå. Og den er jo alene om å ha dette ekstra kamera, som
tross alt da har støtte for 4K 30 frames per second, 12 megapixel foto, ikke da i RAW, kun i JPEG, og en mye mindre linse med en fast blenderåpning på en f over 4.4. Så den jo ikke like god til å fange opp alt lys som da hovedkamera på Mavic 3. Så det står jo til syvende og sist da, igjen med liksom, hvor liten versus hvor stor og hvor mye funksjoner det du ønsker, skråstrek trenger, skråstrek må ha til de bildene og de filmene du skal lage. Og så jo det til syvende og sist lommeboka som antageligvis da vil bestemme. For DJI Mini 2 som en startpris, da har du liksom dronen, kontrolleren og et batteri, så ligger det på 5.500, mens da DJI Mavic 3 starter jo på 22.490 kroner. Den her starter på 8.890, mens storebroren starter på 10.990. Så der det ikke så store forskjeller. Men skal du først kjøpe deg en drone, ikke som hvilken drone det så bør du minimum gå for en Fly More Combo. Da får du 3 batterier, du får reservedeler i form av propeller og diverse andre ting som du garantert kommer til å måtte trenge, og som du garantert kommer til å kjøpe. Men kjøper du de enkeltvis, så vil summen av alt det du har handlet, versus det å gå da for en Fly More Combo umiddelbart, bli mye dyrere. Så Fly More Comboen til Mini 2 koster 6,5. Går du opp da på en DJI Mavic 3, så vi jo på 30 000 kroner i prinsippet. Mens den jeg har lyst på nå, det da DJI Mavic Air 2S, som da vil ligge på 14.490. Og så vil ryktene ha det til at det skal komme en oppgradert versjon av Mavic Air 2S, eller en oppgradering til Mavic Air 2S. Forskjellen da firmware eller ikke. Så jeg kommer ikke til å gjøre noe med den dronen jeg har her nå. Jeg kommer overhodet ikke til å kjøpe DJI Mavic 3, så fremt jeg da ikke vinner i lotto, eller plutselig får det for meg at jeg kan drite penger uten at det får noen som helst konsekvenser, og der jeg ikke nå. Men jeg skulle gjerne hatt den, altså. Bare så det sagt.